Som far til en funksjonshemmet sønn, så er det jo ofte mange kneiker man må over. Det er ingen hemmelighet at de fort blir sittende inne med PlayStation og datamaskin. Den som setter mest begrensninger på aktivitet for ungene sine, det er vi som foreldre selv. Ungene dine kan være med på nesten alt mulig. Jeg har alltid fått lov til å prøve på ting og være med på ting. Og jeg har opplevd det på nært hånd, og det er avgjørende for hvordan selvstendig en blir og hva en klarer. Jeg kan si, som har hatt CP hele livet, at dere må pokker med å slutte å sy puter under armene på ungene deres. For de har så mange muligheter og kan så mye mer enn det vi tror, så dere må bare slippe dem løs og gi gass. Se muligheter, ikke tenk begrensninger. Kom dere ut, få et miljø og mange gode venner. Det er så mye kjekt å oppleve på vinteren, og det er jo gøy med vinter. En ønsker jo å passe på ungene sine og ta vare på ungene, og er jo redd for ungene. Men det beste du kan gjøre, så er det egentlig å la dem utfolde seg og finne sine egne grenser. Da opplever du at de vil kunne gjøre mye mer enn du trodde, og det går bra.